Hva tenker mamma til Anniken, for eksempel, når Anniken er på TV hver eneste fredag? De første gangene var jeg veldig nervøs. Jeg frøs, og jeg skalv, og jeg svettet, og jeg skrek. Og... Men nå er det som om jeg står på Dagsrevyen. Det blir en vane. Jeg bare lurer på hva hun har på seg, og sånn, hvor fin hun er. Hvor de ordner håret hennes, og sminke og sånn. Jeg er veldig glad for vår mamma som skulle velge, for hvordan pappa, og så har det blitt skumværsvalsen. Det er riktig. Ja, hei. Jeg har hatt sangen Bobby McGee og Janis Joplin. For det synes jeg er en fantastisk fin sang. Og på X så fin, og Anniken sang den. Nei, jeg er ikke redd for det sangvalget. Ikke det hele tatt. Det kommer til å gå supert. Jeg gleder meg masse, masse, masse. I was waiting for a train. I was feeling nearly faded as my jeans. Bobby found a diesel down just before it rained. He rode us all the way to New Orleans. And I pulled my pun on my dirty red bandana. I was playing soft while Bobby sang the blues. Dette er jo en klassiker, Chris Christoffersen-låt, som Janis Joplin gjorde udødelig. Spilte inn få dager før hun døde selv. Og hvordan du skulle løse den, det har jeg lurt på. Jeg synes du gjør det spennende. Du starter først helt rolig, og jeg liksom redd for at du skal bare ligge der, for da blir det kjedelig. Men så tar du den opp mot slutten, og jeg synes dette her en topp levering. Takk skal du ha. Ja, her har det må ha vært ganske smart. Her har hun gjort et godt stykke arbeid i valg av låt til deg. Det skal du ha. En liten applaus til mor, takk. Jeg synes fordi at det her en låt som passer deg veldig fint, og det passer i den sjangeren du kler så veldig godt. Den litt gammeldagse gode med masse 70-tallsfil til og alt det der. Hvis det noe mangler, så det råskapen til Janis Joplin, som jeg har sett deg hadde forrige gang. Det kunne du kanskje 10% mer her også. Men alt i alt, veldig bra. Det får vi si en god tilbakemelding, Bjørn Roar. Jeg synes det var veldig bra det der. Veldig bra. Jeg har lurt på en ting ganske lenge. Vi får ta og spørre dere. Var Anniken en sånn unge som lekte i prinsessekjole, rosa prinsessekjole, eller gikk hun liksom med Rammstein-t-skjorte og skinnjakke fra barndommen? Hun var nok ikke noe akkurat prinsessekjole hun gikk i. Nei, det var ikke det. Nei, det var det ikke. altså, det virker jo som det er en veldig god, altså, veldig god samhold i familien. Og, altså, du får skryt her på låten. Hvorfor var det akkurat den låten? Jeg synes det en fantastisk fin sang, og jeg synes det en fantastisk fin Anniken-sønner. Jeg har sangt den flere ganger.
Jeg sier meg helt enig. Du. Gratulerer med bra sangvalg, og lykke til deg, Anniken. Hvis du synes at mamma Anniken gjorde en god jobb, så tar du sender inn nummer 1 til 26400, eller ringer nummeret på skjermen. Gi stor applaus, Anniken! Forrige uke så sa jeg på rein tull, og bare rein tull og tøy, så sa jeg sånn, det hadde vært veldig gøy om Anniken skulle synge noe med Nicki Minaj da. Og vi lo, alle lo, det var kjempegøy. I kveld så skal vi synge Nicki Minaj. Og Ariana Grande, og Jessie J, og jeg gleder meg. Hallo, hallo. Hvilken låt har du valgt i dag? Bang Bang og Jessie J. Det er dristig valg. Mm. Skal vi prøve? Ja, vi får prøve. Hvis jeg hadde vært utenfor komfortsonen før, så er det i hvert fall nå. Kan du ikke prøve en halvtone opp, bare for å høre? Ja. Hvis du nailer det på refrenget der da, så blir det kulere på verset. Ja. Jeg er usikker på om jeg har tatt meg vatten over det høy. Men dritt i det, det her skal man jo få til. Skal vi ikke det? Godhet er å ha det morsomt, rett og slett. For stemmen din er mer enn bra nok. Fuck Janis Joplin. Dette er greia di. Du må bort fra de andre greiene, var hyggelig og alt det der, men dette her er helt rått. Dette kan du leve av. Tusen, tusen takk. Men når vi kom i dag, så var det sånn, nei, det skal synge. Nei, det kan ikke stemme. Det står feil her. Og vet du hva? Jeg savner rappen til Nicki Minaj. Jeg savner rappen til Nicki Minaj. Men altså, vet du hva? Det er sånn, det er forskjell på en opptreden, og så er det et show. Dette her, det var, du eide hver eneste centimeter av hele scenen. Det var rett og slett, det var frysninger. Her er de der 10% jeg sa du manglet et sted. De har du plusset på med 10 til. Jeg måtte bare spare her, litt. Ja, skjønte dette her. Skjønte det var en grunn. Kjempebra. Dommeren sier at drit i Janis Joplin, her er greien din. Men du har jo følt at du har vært langt utenfor komfortzonen din denne uken. Ja, det kan man trygt si. Hvorfor det? Det er jo en sang som handler om... Ja. Hva er det han om? Nei, det vil jeg ikke si høyt. Sier det. Nei. Sier han om. Nei, jeg sier det ikke. Hva er det han om? Sier det. Sier han om. Sier han om. Jeg kan ikke si det. Jeg er lærer. Jeg kan ikke... Nei. Nei, men si et vanlig ord på det. Samleie. Ok, det handler om sex, ok? Samleie. Samkrem, men det er to mennesker. Du er så høflig! Det er fantastisk høflig for en nordlending å være. Men frister dette til å... Altså,
til mer? Har du lyst til å liksom, utforske mer av de andre sjangrene? Kanskje høre litt mer på Nicki Minaj og gjengen? Ja, det vil jeg si. Jeg ble jo bedt, eller de ønsket jo at jeg skulle utfordre meg selv, og det føler jeg absolutt jeg har gjort. Og det var utrolig artig å utfordre seg selv. Uten tvil, vi har det veldig artig med å se deg utfordre deg selv, og det, vi håper å se mer av det fremover. Lykke til, Kvart. Tusen takk. Lykke til, Kvart. Hvis du fremdeles ønsker å stemme på vår nye Nicki Minaj, Anniken, så nummer fremdeles 1, send 26400, eller ring nummer på skjermen. Gi en stor applaus til Anniken! Ja!